Det er jo ikke bare Main Event som spilles for øyeblikket. Det er en turnering som pleier å generere ganske mye entusiasme, for å si det mildt. Men det er også en turnering som har vokst i både størrelse, men også i anseelse siste tida. Det er nemlig Ladies Event, eneste kvinneøvelsen i dette mesterskapet. Jeg står ved siden av en Tale Aaberge Nesse her, som ikke ser ut til å være involvert i pott akkurat nå. Tale, hvordan går det så langt? Du, vet ikke, jeg har hatt en veldig god start, så det er veldig gøy. Endelig så er det litt glid ut og går, og så er jo dette veldig hyggelig i tillegg. Ja, fordi du hadde uflaks i Maine. Du kom deg til dag to, og så løp du under en Kajan Mokre i går. Ja, altså, han er jo rågod, og så treffer han jo på alt uansett hva han har, så det er vel unnt. Men det er litt deilig å ha en bedre start i dag. Hvorfor er det spesielt gøy med ladies? Fordi alle jentene er så hyggelige. Vi har det kjekt, og det er jo selvfølgelig kjekt å spille poker også, men det der sosiale, det er bare helt fantastisk. Sosiale er fantastisk, men det skal ikke stå på også at det handler om blodig, seriøs tilnærming her også. Jeg har en tidligere norgesmester i nettopp ladies event, Vilde Fagerbakke, som har plass her på siden. Og Vilde, jeg vet at du liker godt å spille åpne turneringer mot de aller beste, men det er litt ekstra godt å slå de andre jentene også, er det ikke det? Jo, altså, men det er jo mest hyggelig det her, da. Og så er det alltid hyggelig å se når det er flere nye på PC som jeg ikke har sett før. Vi snakket akkurat med Tale, som sitter på andre siden her. Det var jo din heads-up-motstander på Gardermoen da du ble norgesmester. Sånn, til tross for at du nå har vært ute og opplevd veldig mange større anledninger som bokspiller, hvor viktig er den titelen for deg? Det er jo kjempeviktig det. Altså, jeg har veldig lyst på en til. Jeg har jo ikke tatt en norgesmestertittel i utlandet enda, så det hadde vært kult. Det er jo nemlig slik at vi har, vi kaller det innaskjærs-NM, og så har vi et utaskjærs-NM. Her er vi på utaskjærs-avdelingen. Det kan bli altså en Vilde Fagerbakke, for eksempel, som vinner både hjemme i Norge og også her i Bratislava, men en av de 74 jentene bak meg kommer i hvert fall til å ta hjem en ikke bare vaskeekte, men meget anerkjent norgesmestertittel fra Ladies Event.